Kåre og Glesnes og Torgeir og Yngve. Med lykt og kjiper og krabbeteiner og tobakkspiper. Doffene sneer, vi klapper og biter. Legger de for kaj med huv og snøy. De har kjent fender på vårt nede gipsnes bål. Men de kokte strenger, de snenger en fengøtter utenfor stølmen. Og venter på at noe skal skje. Så hører du fra utkikken et fenende skryl. Vidar lyset mot land og du hører han sige. Og du for en gråkrabbe. Og du for en gråkrabbe. Da gikk mot tid og løken skulle dele oss ut, så sier Ronny. Etter deg bort til Borsvik, så heter Knut, så tenker jeg mot lastet her, alt ord av deg. Gjør det rett nok, da! Ja, ja. Jeg hekter kassen fast i vinsjen og losser det på land. Det et arbeid som krever minst fire mann. Sverre og Ivan på tekadler, og du hører, de sier i kor. Og du, for en gråkrabbe. Og du, for en gråkrabbe. Og du, for en gråkrabbe. Du, en gråkrabbe. Sprelle meg, stikk ned i kassen. Gråkrabbe, gråkrabbe, gråkrabbe. Spryboksen! Opp på land rau! Får meg pris for den, vet du. Ja, etter spryboksen min! Og du for en gråkrabbe! Og du for en gråkrabbe! Og du for en gråkrabbe! Og du løten skulle delas ut. Ronjen sa, bort i Borsvitjan sa etter Knut. Han tok imot last, to dager i vekk og fast. Men nå har jeg gått på kurs. Nei, da, han er da, han du. Jeg kommer inn nå.